Hoi, hoi! Kledd oss likt I dag! Typisk, pappa! Det kult! Nei, det ingen som sier det. Du må si heftig eller grovt. Grovt? Du dum! Jeg dum. Men nå begynner jeg å være dum, da. Nei. For dum betyr ikke dum lenger. Nå betyr dum, grovt eller heftig. Okay, ja, greit. Vi, I hvert fall, på vei til... København. Vi skal til Danmark. That's right. Til syden. Yep. Det lenge siden sist. Jeg tror forrige gang vi var på bil... Jeg tror faktisk at bare du og jeg var på en sånn biltur sist. Ja, var vi I Drammen da? som var lenger enn Drammen. Ja, lenger enn Drammen. Så tror jeg, I hvert fall utlandet, da var det at vi var I Stockholm. Og det tror jeg faktisk ufordragelige 6-7 år siden allerede. Hakkebakkeskogen, det var egentlig fremtidsvisjon av faunaen som hadde vendt tilbake til skogen. Det har jeg skjønt hele tiden, jeg bare ikke turt å si det til noen nå, men nå, når vi inne på det, så kan jeg si at det sånn det Det et demokrati I den svenske faunaen? Jeg tror ikke det, jeg har ikke hørt om noe sånt. I dag det jo ikke det. Nå vi I Sverige, vi straks I Göteborg. That's right, I'm said I'm blue, because I can't do the bogaloo. Who? Mary? Who? Mary? Men du skal møte en lang kar. Ja. Jeg skal hoppe I Göteborg og surre litt rundt imens. Og vi I Göteborg nå. Ja. Jeg har bare gått og gått og gått, jeg. Takk. Så jeg har vært der borte, og jeg har vært der borte, jeg har vært langt der borte. Her borte bare... Der borte har jeg også vært. Og ingenting der. Nei. Det var dritkjedelig faktisk å være der. Det var ikke så bare kjedelig, ja. Jeg kjøpte meg to luer, da. Luer? Ja. Kult. Oi! Med briller på. Nei! Ja, det jo... De limt på. Det brillelue. Det altså. Kjører rolig. Alt jeg ønsker meg en sånn. En brillelue? Ja. Det stilig nå. Ja, ja. Oh, ser du det greiene der borte? Ja. Det en forlatt fornøyelsespark. Oi. Du klar for litt grann urban exploring, eller pappa? Vi må sjekke ut det da. Oh. Falkenberg. Ja. Vet du hvem som fra Falkenberg? Hvis jeg sier Pierre Louise fra Paradise Hotel. I couldn't care less. Alle skal hit. Det flere her nå enn det var der vanlig som kan sitte. Det flere som skal inn I parken nå enn det var der de drev vanlig De burde begynt å ha inngangspenger nå. Kom og se. Det dritmange her. Her full, full trøkk her ute. Det full trøkk. Sier det til deg som en god venn, der lille dam, der Ja, hvor vi nå, pappa? Vi I Sibir. Ja, nå vi I Sibir. Ja. Fun City Varberg. Den kul. Tobak. Sikk transit gloria mundi. Åh. Dumme deg! Så se her, det står jo faktisk, det jo faktisk på nettet. Fun City fornøyelsespark I Sverige, det to anmeldelser. Her det? Ja. Har noen skrevet noe? Den ene bare to poeng. Tyvärr inte mycket kvar. Kan vi ikke legge inn en kommentar? Jo. Du skriver sånn, dette var meget bra. Det kul da! Kjempefin! Kjempefin! Og den her var fin, altså! Det sier jo med nesen når jeg står herfra, altså! Ja, der ser du at dette en nese, men hvis du går litt bakover, da plutselig... Litt bakover, ja. Det jeg lurer på, det jo om man kan klatre opp. Ja, men da det, vet du hva, det synes jeg ikke noe god idé. Jeg må bare holde den to sekunder. Ja. Som en stige. Der, jo. Ja, men det Det blir det samme som frihetsgrunnen. Ja, men det ikke det samme, for den ikke laget for det. En liten ting som glipper, og det bare blikk her som rimer opp. Det så kjedelig med sikkerhet! Ja, det kjedelig med sikkerhet. Men jeg skal ha deg med hjem også. Ja, den grei. Hold ut den her. Ja. Jeg ser ingenting her inne uansett. Nei, bra. Bra.
Se her, bare for å se at fatteren ikke prater tull. Se her. Dette er hva som bør klatre i. Niks. For å være helt ærlig, jeg synes ikke at Fun City var så veldig fun, egentlig. Altså, jeg vet hva, det er nesten, så jeg vurderer å be å få penger tilbake. Ja. 120 kroner for å komme inn her. Det ser ut som de har fjernet det meste her, egentlig. Det ser i grunnen ut som det. Jeg hadde håpet på en berg- og dalbane, men... Ja. Ja. Jeg vet ikke helt, det er urban exploring, kan det kalles for det? Kaller en tur i skogen, ja. Kaller en tur i skogen. Nå kjører vi, grabber! Farger, du burde begynne å bruke mer neon. Refleksklær. Sterke, klare farger. Ja, og helst farger som ikke matcher hverandre. Jeg synes egentlig at forestillingen om farger som matcher er veldig sånn underutviklet. Vet du hva jeg tror? Nei. Fordi nå jo vi på vei ut av København, vi på vei til Helsingør. Ja. Jeg lurer på om det akkurat her vi kjører nå, hvor vi kjørte i 2010 kanskje, 11. Ja. Og hadde en utrolig god samtale ja, vel. Om kickoff. Du vet du, det tror jeg faktisk er riktig. jeg, tror det her, jeg tror det var her vi kjørte og vi pratet om kickoff, pappa. Ja, jeg tror det. Dette er Bans kickoff. Du ser jo det er... Det er trist. Har du sett? Sånn var med brillene. Ja. Hele kickoff-stemningen er, den er så laber. Altså, de kicker, men de kommer ikke off. De offer, men det er ikke noe kick. Nei. Men det her er jo på en måte litt av kickoff det her også. Det er en kickoff. Det er heftig grovt, pappa. Ja, heftig grovt, ja. Det er, yes! Nei, bror, det er grovt. Yeah, grovt. Du er bare på mobilen hele tiden, jo. Jeg bare på sånn der Facebook og sånn hele tiden. Ja, nå var jeg på e-post. Er det noe nytt, ja? Så sosiale mediums, jeg har hørt om det. Ja. Jeg har lest en avise, så jeg har hørt at dere ungdommen blir helt ukonsentrert og følger ikke med på noen ting lenger. Nei, jeg rabler helt til oss. Dere er bare opptatt av sånne likes. Du er jo på en måte influencer på ordentlig. Mye av det du driver med går jo faktisk ut på å prøve å påvirke folk. Nå skal vi rett og slett oppfylle pappas ønske for turen. Det er å spise på konditori i Humlebekk. That's right. Høres ut som sånn her Harry Potter sted. That's right, I'm seven because I can't do the bugaloo. Vøvre. Jeg er så trøtt. Er du trøtt, ja? Jeg skjønner ikke hvorfor jeg er så trøtt. Det er sjøluft, da, vet du. Det er langkrabbe. Da ble det en sånn liten stopp i, hva heter det her? Haslarp? Nå er vi i Haslarp. Ja, ja, ja. Langs motorveien så vi plutselig en kjempestor fabrikk, og det er den der. Ja. Og da ble vi litt nysgjerrige på hva det kan være. Her kan vi gå og spore inn. Ja. Så det er jo sånn, enten så er det her bare drift, og noen kommer og sier sånn, hva i verden er det dere i med? Kommer dere ikke herfra? Eller så blir det urban exploring! Fra flyttet er det jo ikke. Nei. Kjedelig! Ah, ja. Jeg synes ikke det er helt optimalt sånn urban exploring-messig for oss enda. Nei. Men vi fant et ratt. Så spennende var det ikke, men det hadde vi aldri funnet ut av hvis ikke vi hadde ratt for å sjekke det ut. Det er det folk ikke skjønner. At folk tror at det bare er sånn at man bare får fete adresser, og så bare er det dødskult, liksom. Ja. De skjønner ikke at man er nødt til å dra og se.
Ja. Nå filmer du feil, for da ser folk at jeg ramlet av deg staget. Ja, men hvis jeg filmer fra andre siden, da tenker alle at jeg sitter I bilen sammen med Frank Vam, og så tenker de... Frank Vam? Ja, Frank Vam. Han, ja, han, ja. Det riktig. Jeg ligner på han, altså. Ja, du ligner litt på Frank Vam. Det ikke så ofte at man finner sånne her hyller på benseren lenger. Den jo gammel, den scenen her, så tenker jeg, har han fått inn den her nå? Jeg tror ikke at de selger papirkart, og de selger CD til Sverige. Ja. Sverige ikke digitalisert. Jo, vel, det jo digitalt da, men allikevel. Jo, men altså, dette her jo da, den her produsert I år 2000. Så tror du at han har fått tilsendt en CD som produsert I år 2000? Ja, det resten av Eller tror du den har stått her siden år 2000? Nei, de har fått det fra Ukraina nå. De får ikke solgt det fra Ukraina, det ble digitalisert, så de selger det fra The best of meatloaf også da, den jo tøff. Her det en dobbelt CD med World Best Dad T-skjorte på. Hør, hør! Vær så god, pappa. Kontantkort også. Skogsfrisk, står det. Syns ikke, det lukter ikke skavvann, altså det lukter gamle hjem. Det lukter sånn blanding av apotek og eldresenter. Ja, ja, jeg er enig. Det jo ingen normale oppegående folk som har Wonderbound, ikke sant? Nei, jeg vet ikke hva de lever når de henger og steller den I butikken I bensinstasjoner. Hva fikk jeg til å kjøpe nå? På lattis! Bare helt på kødderen! Bare ville presisere at det som sagt nok en gang du som har kjøpt den. Det du som har hengt den opp. Det som har hengt den opp, bare klager og syrte over etterpå. Ja, nettopp. Ja, men jeg kan ikke ta den av, fordi det var en morsom greie. Skal man ta den av, skal man kaste den? Altså, det blir bare sånn... Nei, altså jeg kan inn I Wonderbar med sånn, ikke det sånn der som man... Som skal være sånne rånebiler, ja, ute på landsbygda. Det noe rånete med det. Åh! Ja, da vi inne I byen igjen da. Ja. Det har vært en hyggelig tur alvor. Enig. Det har vært skikkelig, skikkelig hyggelig. Hallo, Rambo! Hæ? Hva? Har det skjedd noe? Har du vært borte? Ta en tur ut, du kanskje. Få deg litt motion. Så det var det.